Ja, Konstanse Hedenstad, da har du vært på din første Ravens-trening. Det var ting skjedde fort. Ja. Fortell litt hvordan det har vært på trening i dag, da. Nei, det har vært veldig gøy å få møtt jentene og trenerteamet og blitt... Det er egentlig bare litt sånn rolig start der jeg blir kjent med jentene. Så det var mange kule øvelser som jeg fikk utfordret meg på. Mm. Hvordan har dagen din vært da? Du har jo både hatt bursdag og den 10. februar her, og første trening og offisielt spiller. Og jeg hører også at du har tatt lappen på dagen. Ja. Det må jo være litt av en dag. Du kommer alltid til å glemme denne. Jeg kommer aldri til å glemme 10. februar 2023. Startet dagen med kake, så ble det lappen, og så fikk jeg lov til å komme hit på min første trening da. Så det var veldig gøy. Godkjent bursdag. Godkjent bursdag? Ja. Hvordan ser du på veien videre da, sesongen? Nei, jeg gleder meg veldig til å komme ordentlig inn i gjengen og bli en ordentlig Ravens-spiller og lære av jentene. Veldig bra. Ja. Da er det mye fart rundt oss. Vi får slippe andre til på gulvet. Og takk for praten. Vi kommer sikkert å snakkes igjen. Ja.